Mitt navn er Christian Sommerfelt, og jeg er overlege på Haukeland sykehus og professor på Universitetet i Bergen, og arbeider med barnenevrologi som hovedfelt. Helsevesenet synes jeg er trege til å fange opp alvoret i sykdommen. Det er en kronisk sykdom som er der absolutt hver dag, det er ikke en anfallssykdom eller noe slikt noe. Så det blir veldig mange dager med sykdom for pasientene. Og 1 av 200 mennesker har ME etter streng definisjon. Og det gjør at jeg synes det er påfallende hvor tregt det går med anerkjennelse, selv i Norge, som ikke er av de dårligste landene. Det som jeg synes er en veldig forskjell er at det har vært en klar bedring i skolenes forståelse av denne sykdommen og erkjennelsen av sykdommen. Det er en dyd av nødvendighet fordi det er flere som har ME i skolealder enn det var før. Det kom en økning rundt 2006-2009. I løpet av bare et par år var det en klar økning i landet. Og det vil si at de fleste ungdomsskolene har 2-4 elever. Og den ene toppen hvor ME begynner er 12-19 år, og den andre toppen er 30-40 år. Så det vil si at skolene, de kjenner jo elevene på forhånd, for dette kommer jo i løpet av uker, et par måneder, så er det sykdom fra ikke å være sykdom før. Og når de da kjenner eleven, familiene, så plutselig dukker det opp noe hos en tilfeldig elev, så skjønner skolene at dette er en sykdom som er reell. Opplever du at skolene skjønner dette bedre enn helsevesenet? Ja, jeg synes det er helt åpenbart at skolene er de beste i landet til å forstå ME. Og nest best er fastlegene, og dårligst er spesialisthelsetjenesten. Og det er ikke vond vilje, men det er det at skolene, de ser jo elevene hyppigst, nemlig hver dag. Og fastlegene, de følger dem over tid, pasientene, voksne eller barn. Så der er det også mange som er svært gode både til å forstå sykdommen og til å følge opp på en god måte. Men spesialisthelsetjenesten har en vanskelig oppgave. De ser dem kortvarig på enkeltkonsultasjoner og skal si hva det dreier seg om som feiler dette mennesket. For de aller fleste som utvikler ME har tidligere vært helt friske. Ja, det ser ut til å treffe hvem som helst. Ingen sammenheng med personlighetstype eller belastninger rundt. Psykosocialt for eksempel, det er ingen holdepunkt for det. Ikke økt sammenheng med lærevansker eller ADHD eller noen ting. Det ser ut til å treffe hvem som helst i de studiene som er gode nok når man har sett på det. Hvordan håndterer skolen et ME-sykt barn? Ja, når det gjelder håndteringen fra skolens side på barn og unge med ME, så synes jeg det har vært en veldig klar bedring. Særlig kanskje de siste par årene, og en viktig faktor der er et helt konkret prosjekt hvor noen i Rogalandsområdet, de brettet opp armene og fant ut at vi må gjøre noe med dette, for det er jo det samme problemet hver gang. Hvordan skal man legge til rette og hjelpe eleven best mulig med ME? Og da var det en svært dyktig erfaren psykolog som hadde jobbet med BUP og ME over mange år. En spesialpedagog fra habiliteringserfaring med ME. En lærer og et par andre som brukte et par år på å utvikle en kurspakke på 1,5 time som nå holdes på nettbasert, og den er så konkret og pragmatisk at det virkelig hjelper i skolene. Og det tror jeg kommer til å være noe av det viktigste når det gjelder å bedre forskningen rundt ME. Fordi når barn og unge får en sånn sykdom, en infeksjon hos 80%, og så i løpet av ukene, et par måneder etterpå, noe helt annet. De klarer ikke. De klarer altså per definisjon under halvparten av det de klarte før. Da vil det kunne medføre en økt forståelse for hvordan sykdommen er, og hvor mange det gjelder. Og den er jo lik hos voksne og hos barn i veldig stor grad. Da får man et moment i befolkningen, hvor omfanget av denne sykdommen kommer fram, og det vil jo fremtvinge forskning, må man tro. Men i voksen alder så forsvinner jo denne sykdommen. De er i en leilighet, i et hus. Hvis jeg sykler hjem fra jobben eller et eller annet sted i Bergen, så vet jeg hvilket hus de er i.
De syns ikke. Ingen vet om dem, bortsett fra de som er rett rundt dem. Men i skolealder, da vil de jo komme helt fram, fordi det er skoleplikt. Tenker du at skolens anerkjennelse av ME kan være en nøkkel til resten av samfunnets anerkjennelse av ME? Ja, det tror jeg. Fordi i videregående alder, det er ikke pliktig, så da kan man forsvinne. Man kan holde på med noe som ikke syns det er ikke en plikt å ha utdanning eller skole da. Voksne, de kan også forsvinne fordi de holder på med kanskje endret arbeid. De er hjemme. Så jeg er absolutt optimistisk når det gjelder det at bedret forståelse i skolen vil bedre totalforståelsen for ME og legge trykk på å få enda mer forskning i gang, for det er alt for lite. Jeg underviser legestudentene, og da spør jeg dem egentlig hver gang hvor mange kjenner noen med ME, og da svarer en tredjedel at de kjenner noen. Så er det en tredjedel som svarer at de kjenner noen som kjenner noen. Og så er det jo noen med ME som studerer medisin også. Ja, de med letteste graden. Ser du noen endring der på de som studerer medisin? I hva de vet og hvordan de eventuelt anerkjenner sykdommen? Det gjør jeg. For jeg ser at det er en åpenhet og en kunnskap om ME ofte hos mange av elevene. Det er også noen ganger en skepsis og rare forståelser som mange i samfunnet har når det gjelder ME, at det gjelder bare å ta seg sammen, endringsvilje og så videre. Men det er veldig klart at det er en økt reell forståelse av ME. Og hvis en legestudent har ME, så er de andre legestudentene veldig dyktige til å ta det på en naturlig måte og la den som har ME komme og gå, avhengig av hvordan kapasitet er. Den pasienten som har ME, de er jo fantastiske til å mestre så godt de kan. Det gjelder mennesker generelt med sykdom, egentlig. Og det gjør at de har minst mulig fokus på sykdommen og symptomene. De vil ikke snakke om det. Så hvis man spør hvordan det går, så sier de ofte at det går bra. Og da har du altså en pasient som ser frisk ut, og kanskje gjør vanlige ting der og da. Alt er normalt på undersøkelser og blodprøver. Så spør du hvordan det går, og så sier de har det bra. Det er ikke problemet. Så sykdommen blir borte. Og det gjør at man må spørre på en måte hvor man lytter til helt konkret pasienten. For eksempel, er det noe som bremser deg i å leve livet på en vanlig måte, sånn som før? Da sier de ja. Så spør man hva er det som bremser deg mest? Og da får du utmattelsen eller hodepinen som første punktet. Og den som da er pasient, merker med en gang om de blir lyttet til. En 7-åring merker umiddelbart om den som lytter til tror på dem eller ikke. Og ME-pasienter blir svært ofte ikke trodd. Så det er et alvorlig problem. Derfor er det viktig med lærerne og skolen som skjønner det. Jeg heter Ingrid Gruven Rekeland. Jeg jobber på kreftavdelingen på Haukeland. Jeg er også stipendiat i 50% stilling fra Helse Vest, og da driver jeg med ME-forskning. Når vi da fullførte den negative rituximab-studien, så hadde vi jo også en pågående studie med et cellegiftstoff som heter cyklofosfamid. Det var en åpen studie med 40 pasienter. Den viste jo egentlig veldig gode resultater, men de ble jo på en måte litt overskygget av den negative studien med rituximab. Mange tenkte at det på en måte ikke kunne handle om immunsystemet siden rituximab ikke virket. Men dette er jo to helt forskjellige stoff. Det ene er et helt sånn målrettet antistoff som tar ut én celle i immunforsvaret, mens det andre er en cellegift som angriper alle celler som deler seg. Dermed mange forskjellige celler i immunsystemet. Men hva var resultatene da, i den syklostudien? 55% av pasientene i syklostudien rapporterte effekt. Noe som er et bra tall tross alt. Det som også var veldig positivt var at vi fulgte det jo lenge, vi fulgte det jo i 4 år.
Og en stor andel av disse pasientene hadde fremdeles effekt i større eller mindre grad etter de 4 årene. Det var noen som hadde tilbakefall også gjennom den perioden. Vi analyserte jo både med sånne aktivitetsarmbånd som så på skritt, og så hadde vi sånne forskjellige typer av spørreskjemaer om helse. Både da i etterkant av studien og underveis til å sammenligne. Og det vi ser er at det som pasientene rapporterer til oss i de samtaler som vi har, det er veldig lett å gjenspeile både i, på en måte, i antall skritt og i de skjemaene. Sånn at vi, når vi sammenligner det, så føler vi får et ganske sånn sant bilde av hvordan det egentlig går med pasientene. Da. Hvorfor har ikke oppmerksomheten rundt den syklofosfamidstudien vært like stor som det det var om rituximab? Rituximab-studien var jo en sånn multisenterstudie med 5 sentre i landet, og det var en blindet studie der det var en placebo-gruppe. Syklofosfamidstudien var en åpen studie der alle visste at de fikk denne behandlingen. Og i forhold til det med om man er påvirkbar med sånn placeboeffekt og sånn, så er jo det veldig viktig å bli da en kritikk av den studien. Og en helt legitim kritikk, for det er jo sannsynligvis noen som blir bedre bare av å få en oppfølging over tid. Da. Men var dere overrasket over at det var såpass gode resultater? På en måte ikke, for det at mange av de pasientene som danner grunnlaget for at vi det hele tatt begynte med denne forskningen på kreftavdelingen, det var jo med det stoffet. Det var jo brystkreftpasienter som var blitt operert, og som så med denne tilleggsbehandlingen, da, når de på en måte er frisk, men som får sikkerhetsskyldbehandling, fikk regimer som inkluderte syklofosfamid. Og så var det jo på en måte pasientkassuistikker der vi fikk beskjed om at de ble bedre, uten at de var noen del av noen studie. De ble bedre av ME? Av ME-symptomene sine, når de fikk syklofosfamid. Og det var jo mange da som har tatt kontakt fordi de ønsker seg mer av denne behandlingen i etterkant. Da. Noe vi da dessverre ikke har hatt mulighet for. Men kan det være at man finner et medikament som kunne vært litt mildere, eller ikke som traff alle celler? Ja, det er jo liksom en del av de tingene vi jobber videre med nå. Hvis den hypotesen vår på en måte er riktig om at vi kan manipulere immunsystemet og påvirke sykdommen, så er det jo andre angrepspunkter. Foreløpig er det liksom ingen medisiner som er helt da uten bivirkninger. Sånn vil det på en måte være, men i og med at vi ikke har noen markør og ikke noen test, så er det på en måte denne veien vi har valgt å gå for å underbygge det med at mekanismene hører til immunsystemet. Så vi jobber mot andre medisiner. Ja. Mm. Jeg heter Øystein Flyge. Jeg er overlege på kreftavdelingen og har en 20% professorstilling på universitetet. Jobber med lymfekreft, hjernesvulster og litt mest det. Og holdt på med ME-forskning i 14-15 år. Hvorfor sluttet dere ikke å forske på ME da rituximab-studien ble negativ? Altså, det at en randomisert dobbeltblind studie ikke viser signifikant forskjell mellom den gruppen som får medisin og den gruppen som får placebo, det er jo ingen grunn til å stoppe å forske. Det er jo en misforståelse. Men det er klart det var synd at ikke studien ga noen holdepunkter eller subgrupper som hadde klar effekt. Det gjorde han ikke. Den var negativ. Og det har vi prøvd å formidle så klart og tydelig som vi kan. Samtidig så tror vi at selve prinsippet vi er inne på der har noe for seg. Vi tror at det er noen pasienter som har effekt av rituximab. Det kan jeg ikke dokumentere med betydelig tyngde, fordi at studien var negativ. Så de lovende resultatene vi hadde fra de åpne, tidlige studiene, lot seg altså ikke reprodusere når vi gjorde det i en stor gruppe med dobbeltblind, placebo-kontrollert, det vi kaller randomisert studie. Og det er på en måte gullstandarden som det må måles opp mot. Og når den blir negativ, så må vi ta konsekvensen av det. Samtidig så skylder vi pasientene å gå etter alle dataene nøye og prøve å finne ut hva det egentlig vi har sett. Og vi tror ikke det er sånn at alle observasjonene vi har gjort ikke har vært riktige. Det tror vi ikke. Og da gjelder det å prøve å tenke seg om. Gå tilbake, 2 steg, orientere seg på nytt igjen, og tenke hva er grunnene til at det er blitt sånn. Og det har vi jobbet med, og det fortsetter vi med.
Hva har dere lært av rituximab-studien? Vi har jo lært for eksempel at vi trenger mer kunnskap om naturlig sykdomsforløp gjennom 2 års oppfølging, og gjerne gjennom 5 års oppfølging. Og derfor har vi nå søkt etisk komité om å få gjøre en etterundersøkelse av pasientene, eller kontakte pasientene som var med i denne studien mer enn 5 år etter inklusjon, slik at vi kan få litt mer data på hvordan forløpet er over tid. Hele grunnen til at vi holder på med dette er jo at det er jo et område som er underprioritert, der det er lite forskning, lite aktivitet, null fra legemiddelindustrien for eksempel, og det er ikke et prioritert område i medisinen, selv om det er mange pasienter, og selv om alle studier som er gjennomført viser at pasientene har betydelig redusert livskvalitet, og det er store samfunnsøkonomiske utgifter, og det har også stor betydning for pårørende. Og mange av disse pasientene passes jo på eller stelles avhengig av hvor dårlig hjemme. Og det har store implikasjoner, og derfor så føler vi at selv om vi på ingen måte er kommet i mål nå, så føler vi at det er grunn til å prøve å holde på fortsatt. Og så lenge vi har økonomisk støtte til at vi klarer å holde hodet over vannet, så vil vi jo forsøke. Så det ene blir jo nå, hvis vi håper jo at vi før eller siden kan komme i gang med en ny intervensjonsstudie, men da er det første er det vi snakket om i sted, å få bedret inklusjonskriteriene, sant? På bakgrunn av kunnskap om naturlig sykdomsforløp, utfallsmålene eller eldepunktene, prøve å få litt mer objektive data, sant? I stedet for bare subjektivt baserte spørreskjemaer. Og så er det å få en bedre intervensjon. Og når vi har tatt 2 steg tilbake etter rituximab-studien og prøver å trekke kunnskap fra cyklofosfamid-studien, så blir det på en måte å prøve å spisse intervensjonen mot hvordan kan vi, hvis vi tror at dette er en variant av en autoimmun mekanisme der B-celler, eller B-cellenes på en måte endestadie som er plasmaceller, og det er de som lager antistoff, hvordan vi kan påvirke de på en rimelig trygg måte. For hvis det er en sykdom som involverer B-celler, / plasmaceller og autoantistoff som på en måte påvirker kroppen selv, så er det kanskje det et naturlig angrepspunkt å forsøke å intervenere på. Så mye av arbeidet nå er å prøve å finne et target for, altså et mål for intervensjon som også er rimelig trygt for pasientene. Tenker du at du vil prøve å finne et annet medikament? Vi har jo en del, vi jobber med kandidater som er aktuelle. Men det er ikke noe som er kommet så langt nå at vi starter en studie umiddelbart. Men arbeidet dreier seg mot det. Ingen kan hevde med stor tyngde at jeg vet akkurat hva ME er. Det vet ikke vi. Og derfor så må vi jobbe ut fra hypoteser. Og vi prøver hele tiden å endre litt på hypotesene, selv om det er den samme grunnstammen. Vi tror at dette er en infeksjonsutløst, ofte hos kanskje 70% sykdom som involverer immunsystemet. Vi tror mest at det dreier seg om B-celler eller plasmaceller og antistoff fra disse. Og så er det spørsmål, hvordan kan i så fall dette bakenforliggende immunresponsen sette opp det sykdomsbildet som er så altomfattende for pasientene? Og det har vi jobbet mye med dette året. Og der har vi laget en artikkel som vi håper kommer på trykk snart, som skal på en måte spekulere litt over hva vi tror er hovedmekanismene for sykdommen.